Jeg står her i en kirke som jeg er veldig glad i. Ski nye kirke. Gjennom 24 år så fikk det være min arbeidsplass, og jeg hadde kontor i underetasjen her. Det fineste rommet i dette bygget er selvfølgelig kirkerommet. Og jeg tenker at det kunne innimellom være ganske utfordrende å stå ved alteret og prestere. Men det hjalp å tenke at jeg hadde Jesus i ryggen, rett og slett. Altertavla, laget av Thor Lindrupsen. Den omtrent kvadratiske jordkloden med Jesus på korset. Når jord og himmel møtes her, snakk om himmel på jord. Dagens tekst, den er hentet fra 1. Peters brev, det andre kapittel. På sin egen kropp bar han våre synder opp på treet, så vi skulle dø bort fra synden og leve for rettferdigheten. Ved hans sår ble dere helbredet. Han bar våre synder på sitt legeme opp på korstreet, så vi skulle dø bort fra synden og leve for rettferdigheten. Jesus på korset, selve bildet på kristendommen. Korset med vertikal planke ned, strek ned, fordi Gud har elsket oss først. Og vi blir invitert til å elske igjen. Tro på han og hans kjærlighet, strek oppover. Og så den horisontale bjelken. Ut til mennesker, lokalt og nasjonalt og internasjonalt, kjærlighetsbudskapet i ord og handling, ut, ut og tilbake til altertavla. Jeg fikk tidlig høre og lære at det ikke er bare en korsfestet Jesus som er avbildet der. Nei, det er også en oppstått Kristus. En som i tid og evighet holder rundt oss og sin klode, som har båret våre synder med seg opp på korstreet, og som nå kaller oss til å leve for rettferdigheten, slik det sto i teksten. Til det trenger vi velsignelse. Må Gud velsigne deg med vrede over urettferdighet, undertrykkelse og utnyttelse av mennesker, så du kan arbeide for rettferd, likhet og fred. Må Gud velsigne deg med tårer for dem som lider av hungersnød, sult, utstøtelse og krig, så du kan rekke ut din hånd for å trøste dem og vende deres smerte til glede. Må Gud velsigne deg med dristige tanker om at du er med på å gjøre en forskjell i verden, så du kan gjøre det som andre mener er umulig. Amen. La oss be. Herre, vi vet at alle mennesker er skapt i ditt bilde, og at alle er like verdifulle. Allikevel er verden urettferdig. Hjelp oss til å se alle som lider. Gi oss mot til å åpne våre øyne. Bevare i oss håpet om en bedre verden for alle. Herre, gi oss en rolig natt. La oss stå uthvilte opp i morgen
og en dag våkne til evig liv. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.